da er det en glede å ønske velkommen til et nytt oppgjør i toppserien for kvinner fra Klepp stadion. Meriterte lag skal ut mot hverandre, i hvert fall med nostalgi i dette oppgjøret. Klepp som stiller grønt, som vanlig, og røde i sine røde drakter. Med mange antageligvis tilbringer dagen, men her er det fotball, og det er lag nummer tre på tabell. Røa er jo undertall. Dette skal ikke være store muligheter for Røa, men Susanne Vistnes får ty til ulovlige midler og får gult kort i situasjonen. Kapteinen klyver opp i banen nå. Tuva Hansen får Klepp. Finner Bøtt, og det er en fin pasning. Flott mottak er det, og det er en nydelig scoring for Klepp. Initiativet. Og blomstene skal sendes til Tuva Hansen, som bestemte seg for å sette fart opp i banen med ballen i føttene. Så det er et røde lag som vil mye. De vil for så vidt Klepp også. Ikke tenkt å gi noe ved dørene. Det skal vel være et gult kort. Det er blåst Daniel Higger av. Da ønsker vi velkommen tilbake til Klepp mot Røa. Klepp leder 1-0 etter skåring av Tameka Bøtt. Fin vending av den australske spilleren. Tameka Bøtt. Flott passning til Grytoft. Så der står det 2-0. Og det er Grytofte Ims som skårer alene mot Kevil Skau Odden. Flott vending. Lysol. Det blir Klepps innkast. Ja, så blir det litt sånn dytting og knuffing. Frispark til Klepp. Kunne nesten se ut som det var frispark til Røa rett i forkant. Om de skal ha med seg noe som helst. Ja, dette kan bli farlig. Elisabeth Tærland i duell. Oi, det skal vel være et straffespark? Nei! Så ut som et straffespark herifra. Skau. Denne gang blåser dommer straffespark. Det er ikke store protester. Selv om Malin Runestad ikke kan gjøre så veldig mye mer enn å stå der hun står. Eventuelt stormløp mot Klepps mål dersom Kristiansen skårer her. Og det gjør hun. Sikkert nede til venstre for målvakten. Og Røa har en mulighet nå. Det er voldsom brøling her for Geir Nordby. Slår ballen fram for Therese Åsla. Ut kommer Harris, har kontroll på den. Og der er kampen avgjort. Klepp vinner 2-1. Over Røa mot slutten. Når de fikk reduseringen på straffespark, så blir det jo høy temperatur, og da kan det mye skje. Men det ble med disse tre skåringene. Først var det